but no one says a word. It's time we talk about it. Hej, hjertelig velkommen til podcastet Prate. Jeg heter Edina Beck, som sitter oppe her, og dette er podcast fra høgmansineverkrøys.fo. Så dette er min første rundt at gjøre et podcast, og jeg vet at jeg kan lure et podcast, og det tror det er stort litt at kunne køre opp fra. Med meg køre bilen, og det går ved podcast er at du kan fylle junk-grunn, og du kan lure det, men akkurat som du vil. Og det er ikke nøyert langer i dag, bare lure et utversjon. Vi kan lure et podcast her vi kører bil, akkurat som vi vil, at vi vil ha unit. Så jeg det var genialt husgått. Bruker podcast akkurat som en radiostasjon her jeg kan vitja nekker evner, nekker spurninger, og ganske si at åra nekker ting som sangren sier, let's talk about it, lett oss snakka om det. Og så er det åra nekker ting ganske som svær for tryggvande, og som faktisk ikke alltid dårlig å si at åra. Så jeg får spurninger i jaunan og imenske middelen, omkrar over Facebook, omkrar over Instagram, omkrar over en nutja app som øyter, hva det noen øyter, må det være tjekke på her. Henda nutja appen øyter telonym. Og det som genialt viser appen er at folk kan spørre spurninger, og det anonymt. Det vil si at jeg får ikke oppgive hva det som spørsta. Og holde det gjør sånn at folk kanskje blir mer gjør at spørre spurninger som kanskje, jeg synes ikke ikke tror å spørre alltid. Og omframt dette så får jeg sånn spurninger bare ta i to, så vi får hva som ungdomsmøte, eller hva det skal være. Og jeg halte at dette av podcast er gått over at to som deres ting om. Og så det vent i luftene, og i luftene sendt ut til tikkum. Og spurningen det er for jeg ser noen appene telonym, og tikkum sjåvande skriver mer spurninger her på denne. Og tikkum også komme inn hos appene i vinerte, hun er telonym.me, franskak dinoviner, D-I-N-O-V-I-N-I-R. Og dagens spurninger er hvordan kan jeg bli motiveret til mitt annet lese bøyblene. Og det er en spurninger som flere av oss som tryggvande kjenner til at man er motiveret å lese bøyblene. Og jeg tykker at det er mange av oss og som føler at jeg kunne lese mer, jeg kunne lese oftere. Og det er omstøver som gjør at man blir til tøyre og motiveret over. Kanskje også for ut av rytme, eller man får ikke skoleting, eller ikke arbeid, og typisk det første som man nyprioriterer kontakt til løsnavren. Men det er også det som mest viktig i akkurat livet som tryggvande, vi heter akkurat mat, vi heter akkurat daglig brei. Og det som hjelper meg ofte innsøke hvordan viktig det å lese bøyblene, hvordan viktig det for meg å holde fast å lese bøyblene. Og jeg synes det kanskje det som man leser ikke det mest interessante, bare nå leser jeg kronikebøkene, og ja, her vi konger og bardier, og man leser om ordselsfolk setter fra, men innimidlen det utrolig gode vers og nye lærdommer, og jeg holder det så viktig for meg å innsøke å holde fast ved Guds ord, å holde fast ved å lese det. Det så han tar seg ved åkken. Jeg var rett den dagen, og det var vittnesbørløtta, og det var utrolig gode vittnesbører, og det var en jente som fortalte det at hun bibelgod, og hun følte bare som at han svære kjenner på en noen fra Facebook, og så scrollet jeg ned, og så sa hun det sitatet som sier Don't say God has been silent when your Bible has been closed. Så sier ikke at Gud frialig, eller Gud ikke snakker vi til at din Bibel rettlaten. Og jeg tykker det viktig at vi innsøker det at Guds ord så viktig å holde fast i og kjenne, og det som gjør at vi blir sterk andalig og møtstå for 4 svik av oppengelsens. Jeg tykker det godt råd til en person som spyr kan være at sette seg 4 lese et vers om dagen. Og det ikke nek, men det det som motiverer meg at lese Jøkken Bibelen av første fyr. Det som gjør det at jeg helt fast vil lese Guds ord. Og at jeg mistet å lese et vers om dagen. Det tror jeg være sjuk, eller jeg har ikke ho å lese nek. At det kom sånn høy, og så til jeg lese et vers, det klarer jeg. Det var det som helt mer oppe, og det tror det også det som vi med alle øren. Sett jeg for å lese minimum 8 vers om dagen, og det kan røkke rettelig lengt. Og hvis ofte tar man kommet i gang, så leser man mer enn bare til øynene verset. Så det utrolig godt at jeg synes det er 4 til, og det bare flott hvis man klarer det som mer enn 8 vers. Det stender alt skriften innblåst av gode og nyttelig til lærdom, til samføring, til rettløyng og til oppfostring og rettvis. Jeg tykker dette som vi må innsøke Guds ord
lærer okkom, til sannfører okkom til vi ivast, og vi trykker det tog at sånn jeg var okkom ivast og i frelsene, ivast og i sånne ting til vi kjenner ikke årgods. Det er sånne årgods som rettler okkom, og vi trykker vi øyne at det tog at sånn jeg ungt kristen i det, enda vi er fra byen og livet skøft, til det kjenner ikke virkelig årgods. Det kjenner ganske arbeid man sier, man skal ikke hatt det, men det kjenner virkelig ikke God og hans hjärta och hur God säger det som han säger. Och han säger ju alltid till okkom till bästa, att han är kärlöka för okkom. Och så har han ju en uppfostran i rättvisa till att man växer upp i rättvisa. Så årgods är så viktigt för okkom, och jag ser det sådana kommer själva. Årgods är så viktigt för mig, och det är så viktigt för tecken. För jag vill kunna være lærd, for at vi kunne være samtverd, ikke ivelt, for at vi kunne gjøre det som er rett, til at det er sånne frøstinger, og man er så ofte hoved til, ikke ganske gjøre det som Bibelen sier, og tror det er så viktig at man kjenner Guds ord, og man kjenner Guds hjerte, hva Gud sier det som han sier. Og jeg tror det er god hjelp, er en Bibel og lestre atlaner, og det kunne hjelpe oss at bli motivere, og motivere oss til vi ikke er motivere. Og når jeg under podcast nå, så legger jeg link til en blogg her som jeg har vidfest. Flere gode bibelleseratlander. Vi tar nemlig Nekvar. Jeg finner nækker fra Ando Simonsen og Sonna Poulsen. Her er også en undergåv leseatlander som er i fjallstavren. Men til leseatlander som ligger bloggen om, til jeg setter opp i kapitler. Så setter dere kom til en kapittel, om det ikke er på en dag, så kan de krosse den av. Og så følger vi kveldig av å lese. Og så kommer jeg noen bøyblene, så jeg man ikke alltid ender samme sted, men når man kommer jeg noen bøyblene. Og jeg ser man vet hva man kommer til, hvis man misser en dag, eller glemmer hva man kommer til. Så sjekk det ut, og lyst annars vi, og følg dere, så jeg kan høre når dere neste podcast kommer ut. Og minst til å like, og fortell dere om dette dere avhåret, om dette er noe hjelp. Se som bra om tid til å ha trobelager vi har lest, som en der som skriver inn, og om det er noen gode råd, så er de mer velkommen at låta til vi akkurat til vi tar alle bruk for gode råd til å bli motiveret å lese bøyblene. Det er jeg vil share, og jeg vil si at alle tryggvann har bruk for det. Takk for at du lytter etter podcasten om prater. Vi vil etter neste ferie. But no one says a word, it's time we talk.